Ja, hun har 3,7 millioner følgere på TikTok. Det sier jo litt, det ganske svært dette her. Hun har vært essensiell på soundtracket til en av de mest populære filmene de siste 10 årene, nemlig Frost 2, eller Frozen 2. Og hun har vært gjest i store show som Jimmy Fallon og Stephen Colbert. Og nå er hun her i Hordaland i dag. Aurora Aksnes, best kjent som bare Aurora. Velkommen! Ja, takk for det. Ja. Hvordan kjennes det ut i kroppen nå da? Hvordan har du det? Nå har jeg det veldig bra. I dag føler jeg meg rolig. Jeg liker veldig godt når det er litt sånn dust vær rundt kroppen. Og jeg føler meg dus. Er det dust vær du ser rundt deg nå? Eller, ja, litt. Ja. Men dere er jo strålende, selvfølgelig. Ikke det. Åpenbart. Altså litt snø i Bergen, det sier du ikke nei til. Nei. Men hva det? Får du en sånn litt sånn barnlig lyst inn i deg når du ser snø? Å ja. På hva måte da? Det er jo snø, det dekker jo overalt, og får verden til å se ut som et sånn eventyrparadis, Narnia plutselig. Det er jo helt nydelig. Og så elsker jeg å gå opp på Ulriken, eller Fløyen, og så ake ned, spesielt på kveldstid. Etter skiløperne har vært der og gjort snøen helt sånn glatt og flat. Så det er veldig bra. Dere gjør veldig stort og godt arbeid, alle skiløpere. Nei, jeg elsker snø. Det er det beste i hele verden. Hvor tid var du ute og lekte i snøen sist da? Det var vel i desember i fjor, og det er jo alt for lenge siden. Du er altså ute med nytt album, The Gods We Can Touch, som har blitt kjempegodt tatt imot. Hvordan er det å stå oppi alt det? Det er vel mer sånn, eller det er jo helt nydelig, men det er mer sånn undervelmende enn det folk kanskje tror. Hvordan da? Fordi jeg merker jo ikke hva verden syns. Får du ingen tilbakemeldinger? Eller jo, men jeg er ikke så veldig opptatt av tilbakemeldingene, for jeg har jo allerede gjort det som er innenfor min kontroll. Og så er jeg veldig god på å gi slipp på det jeg ikke kan endre, og endre det jeg vil endre. Men for deg som bare sier dette er helt fantastisk, er ikke det godt å høre? Jo, men det er bedre når jeg hører det i person, og når jeg kan si på en måte eller det er rart den ubalansen med å få mye komplimenter uten å kunne si direkte takk tilbake. Og derfor er det vanskelig å ta inn prosessen over internett spesielt. Men det er jo jeg er veldig rørt av at folk har gått inn i platen, spesielt anmeldelsene. Jeg har ikke lest så mange av dem, men jeg har fått inntrykk av at de har behandlet verket med veldig respekt og gått inn og tid. Og det er jo super nydelig. Syns du det er vanskelig å få skryt? Nei. Det er kjempefint det. Jeg er veldig vant til det. Og jeg synes det er dumt at folk synes det er vanskelig å få skryt. At det skal ødelegge for opplevelsen av å få høre at men du er god og du er snill. Og jeg er veldig glad i å gi skryt. Sånn nesten for mye, tror jeg det er for folk. Og jeg merker på veldig mange rundt at de synes det er vanskelig å få høre. For eksempel nå hvis jeg hadde sagt etterpå sånn, så fine spør, og det kommer jeg sikkert til å si. Og så synes dere det er rart å høre. Men har du alltid vært god til å ta imot kompliment og skryt? Ja, fordi hvorfor skal man ikke? Hvis folk sier sånn, det er jo styrkende for forhold, og jeg vet jo selv hvor godt det er å si noe, og se noen bli glad, det er jo det beste i hele verden, så jeg unner jo de det også, når de vil si noe fint. Eller det er jo bare nydelig. Hele greien. Er det egentlig en oppfordring til folk å være flinkere til å skryte av hverandre og å ta imot den skryten en får da? Ja, spesielt. Ja til begge to. Og det er rart hvor bra man kan gjøre folk sin dag med å bare si det man tenker på. Folk er alt for dårlige. Vi burde være mye flinkere. For eksempel å si sånn, i dag tidlig så gikk jeg ned her, og så var det en gammel dame som skulle over bybanen, og så var det en ungdom som gikk litt sånn sakte ved siden av, bare på litt sånn, for det var rød mann. Gikk litt sakte ved siden av henne. Passe litt på, og så gikk han videre. Og så løp jeg etter henne og sa sånn, det var skikkelig fint. Og så ble han veldig glad. Bare sånne små ting. Vi burde alltid si det vi tenker på, fordi alt blir så godt når vi gjør det. Jeg kjenner jeg begynner å smile inn ved deg. Ja, jeg klarer bare å høre om dette her. Ja, helt klart. Men jeg tenker vi må jo få en smakebit fra den nye plata. Ja. Hva er det vi skal høre nå, Aurora? Nå skal vi høre en sang som oppfordrer alle i hop til å omfavne
alle de nydelige, rare tingene som gjør oss menneskelige. Aurora sin The Innocent var det vi hørte der, og fortell litt mer, Aurora. Hva budskapet her? Hva det du vil fortelle med The Innocent? Ja, The Innocent, som dere har hørt, jo en villstyring av en låt, fullt av liv. Nei, det handler vel kanskje om nytelse og menneske, og at ikke vi må skamme oss for å nyte det som godt i livet. For det gjør vi litt for mye. Det sånn rar innebygget trang i oss til å unnskylde oss litt når vi nyter. Om det for å ta et glass vin etter middagen, så blir vi sånn, nei, jo, bare i dag, altså, eller ta en sjokoladebit, eller alle andre lyster vi har, nydelige ting med kropp og sjel og medmennesker og alt det der. Jeg synes det trist at vi ødelegger, eller prøver å ødelegge noe som så godt i livet. Ja, for du ganske opptatt av det, at du ikke skal skamme deg. Ja, jeg det, men det bare fordi at livet jo vanskelig nok for så mange fra før. Og så det så ubrukelig og meningsløst at vi har med i tiden laget disse rare reglene, der vi redd for det menneskelige. For jeg føler at menneskeheten må jo ha hatt en slags storhetstid, der vi hadde fått litt peiling på det moralske, men også at vi var frie og så fruktene livet kan bære på det. Og tenk alle de livene som allerede har blitt helt ødelagt før oss, av det å ikke få lov til å bare elske eller nyte eller leve, fordi at vi har sånn innebygd skam. Men også sånn alt fra når man deprimert og ikke får til ting. Av og til det lov å ikke få til mer enn å ligge i sengen. Eller spiseforstyrrelser, skam for å spise, skam for å nyte, skam for å ikke se ut sånn som du tror verden må se ut, eller verden synes du skal se ut. Eller, det så mange aspekter til hvordan skam sakte, men sikkert ødelegger for oss. Og så det bare så nydelig å finnes i seg selv, på en måte. Og så jeg bare blir så trist. Og så har jeg så lyst til at vi skal unna sånn, alle sammen, og bare ha nydelige blanke ark til å bare nyte det å eksistere, i alle fall for en dag. Alle kjenner på skammen innimellom. Ja. Hva var ditt første møte med skammen? Jeg tror jeg ble fortalt når jeg var yngre, eller jeg husker det å få et inntrykk av at man burde skamme seg for hvis ikke man var helt lik som alle andre, eller når man for å ikke sitte stille i klassen. Jeg var veldig fantasifull når jeg var liten. Jeg vet ikke ennå om det var fordi et eller annet jeg ville flykte fra, eller om det bare var en nydelig ting. Det har jeg ikke funnet ut helt ennå, for man vet jo aldri hvorfor man takler verden som man gjør når man liten. Men jeg har tenkt at altså det var jo bare sånn jeg var. Og jeg husker at det var veldig mye diskutert, og på en måte det følte jeg meg veldig... Jeg hadde mye problemer med det. Jeg følte du deg litt på siden av alle andre da? Ja, men mest inni meg selv. For jeg fant ut hvordan jeg følte folk tenkte jeg skulle være, og hvordan folk, barna rundt meg, oppførte seg, og så tenkte jeg sånn, ja, ok, da gjør jeg det. Og så tok det tid for meg å skjønne at nei, jeg må jo bare gjøre det som gjør meg glad. Og så verden et slags sånn rar spill, så betyr det jo ingenting hva jeg gjør, fordi ingenting betyr på en måte noe. Så jeg var nesten en liten sånn nihilist som på barneskolen begynte disse eksistensielle tankene veldig tidlig. Nei, det fascinerende, ikke det? Ja, det høres ut som du har funnet en måte å bruke det til din fordel på, nesten. Ja, det ble veldig det. Og så var jo folk snille også, men jeg husker bare at jeg hadde denne indre uroen, der jeg visste at, men egentlig så skjønner jeg noe av det verden rundt meg så opptatt av, og synes gøy. Jeg synes ikke det gøy. Det høres jo også litt tøft ut da, fordi du må på en måte kjempe mot å være tro mot deg selv, samtidig som samfunnet skal forlange at du skal være en annen. Ja, jeg måtte jo veldig det, men så fant jeg veldig ro når jeg var hjemme alene i skogen, og når jeg begynte å lage musikk som 6-åring. Ja, de mener at jeg begynte å lage musikk når jeg begynte på skolen. Ja.
Du nevner skogen, Aurora. Den har du et djupt forhold til, eller skogen og naturen. Du er opptatt av klimakampen. Og så er du rett og slett i ferd med å lage din egen Aurora-skog i Sør-Amerika. Ja. Fortell litt om den. Altså, min måte å kjempe for moder jord er veldig full av kjærlighet og inkludering, og veldig lite sånn hat og sinne motivert, på en måte. Så det er veldig viktig for meg å gjøre min del, samtidig å minne på at jeg kan bare få til ting hvis jeg får hjelp av alle, og sammen kan vi gjøre veldig mye, og på en måte inkludere folk og vise folk på min måte, altså potensialet vi alle har til å gjøre noe bra. Jeg tror folk blir veldig redd for å engasjere seg i klimadebatten, for det er så komplisert, de bruker så kompliserte ord. Altså, hvem forstår egentlig hva CO2 emissions, altså sånn hjemme i den vanlige stue? Det er så stort og komplisert, og det synes jeg er så dumt at vi snakker om det så politisk på en måte. Og man må ikke være Greta Thunberg for å se på seg selv som en som gjør noe viktig for miljøet. Alle kan gjøre litt, og det er jo ikke skam. Vi tør nesten ikke bry oss, fordi vi skammer oss av at men jeg blir aldri like engasjert og like bra som hun. Men det er ikke det vi skal forvente av oss selv heller. Kom oss over denne skammen. Ja. Da tenker jeg også. Ja. En annen ting som kanskje mange skammer seg over, er jo koronatiden som er inne i nå. I dag er det jo ventet den store gjenåpningen igjen, 2.0 kanskje. Nei, er det det? Ja, klokka 19 i kveld så er det ventet at de skal lempe på mange tiltak. Oi, så beleilig. Ja. Hva tror du kommer? Ser du frem til det? Jeg gjør jo det. Det er veldig godt å se lettelsen. Noen trenger jo virkelig en åpen verden her, fordi hjemme er ikke så bra. Vi har krevd så mye av så mange. Nå synes jeg at dette landet har i sin rett på vegne av alle de som med mentale utfordringer, som har hatt det skikkelig vondt med disse nye reglene. Så synes jeg vi kan begynne å kreve det mange andre land krever. For eksempel å vise vaksinepass for å gå ut på restaurant. Jeg vet det er strengt, og det kan føles veldig sånn, nesten som personovergrep for mange, og det forstår jeg også. Hva vil det bety for deg å få litt mer normale tilstander i landet? For meg har det ingenting å si. Nei. Så du er heldig? Ja. Ja. Jeg synes det er både skummelt når verden åpner seg igjen, fordi at da plutselig blir det så masse, men også godt. Men det er også veldig, jeg tror for mange da blir det en spennende tid å vende seg til å se alle menneskene igjen. Men jeg har nok fått en helt egen ro, hvis jeg tenker meg godt om, til å skape og se litt på verden. Man glemmer jo av og til å se skikkelig rundt seg og tenke sånn, oi, hva er det verden trenger, og hva er det problemer egentlig som finnes der ute, som ikke jeg ser, og alle disse tingene som har vært viktige, som jeg håper jeg tar den samtalen med meg selv ofte i min fremtid, og uavhengig av om verden står stille eller ikke. Aurora Aksnes, det er veldig kjekt å ha deg her. Vi skal høre en låt til fra albumet ditt, The Gods We Can Touch. I stad så hørte vi jo The Innocent, og den vi skal høre helt til slutt nå. Den er en litt annen type låt som viser en annen side ved denne plato. Ja, denne her er, det er veldig, det er en plate full av sjangre, full av lekenhet. Denne her sangen her er en av mine favorittsanger. Den ligger veldig nærmt mitt hjerte. Det er kanskje en litt rar låt for noen, men jeg tror de vil forstå den, fordi dette er en låt for sjelen, og ikke for hodet, og ikke for kroppen heller. Det er rent for sjelen. Og det er en slags bro mellom denne platen og min neste plate. Et lite hint der altså. Da er det bare å høre med sjelen, rett og slett. Tusen takk for besøket, Aurora.